Kjørte 35 liter. 35? Ja, jeg kjørte 35. Det var bare random, og jeg tar ikke noen tanke bak det valget. Nei, nei. Men det er tøft det da. Altså, jeg har ikke noe særlig å tjene på dette her da, så... Ligger langt bak i poeng, og... Altså, hvis du nå vinner, så skal jeg ha litt kredd her, altså. Det er bare så det jeg har sagt. Ja, sier du det, altså. Ja, du får gå og claim det som du vil, da. Ja. Vi snakker jo så klart med at, om at du er med kollegaene dine hele tiden. Ja, jeg har det på opptak, og det... At du sa at du skulle ta Stratton Lee. P12, ja. 40 minutter. Ja, altså, jeg er på Teams, og det skulle jo bare mangle, synes jeg. Ja, sant. Jeg går jo rundt og snakker om 14, in the left column. Restene mine på jobb hele tiden. Ja, ja. Som kan få automatplats. Ja. Så mange som sklir ut i Formation Lab, da. Det var en. Første nulleksen. Jeg tipper T1 blir lettere kaotisk, faktisk. Full vibe. Ja. Ja, for det er ingen her. Nå poppet plutselig alle de gummimerkene på asfalten min. Grafikk. Ja, det er vel fordi den går til bikker til klokka 9, og da er det mørkt, tenker jeg. Ja, sant det. Night lighting, ja. Jeg merker at det popper iblant når jeg kjører andre løp, men ikke på som at det er features på asfalt og sånt endrer seg. Fordi det er jo kjørt så fort de starter, for at jeg hører ikke til her oppe i feltet. Ja, jeg er tre plasser bak deg, så... Hæ? Ja, eller skal vi se... Ja, en, to, tre... Ja, fem plasser bak. Fair enough. Da er det jeg som viper her, rett og slett. Etter T1 så blir det to plasser, og så en plass. Går det snart? Går det bra snart? Vi får se. Er det piano, tror jeg? On your right. Hold your line. Clear right. Car right. Still there. Hold your line. Clear right. Okay, let's get stuck in. Freebies, altså? Jeg har orkesterplass på kjøringen din, jeg vet du. Å, der vet du. Er jeg redden? Ja, jeg redder han. Så må jeg få gjøre orkesterplass på din snart. Jeg var litt sånn tvinget til linje som ikke var så veldig god brems i, så... Ja, du havna på ytteren, gjorde du ikke? Jeg havna på ytteren, ja. Der var det mye sølvpitter...
Ja, jeg prøvde liksom å unngå å bremse akkurat de der største søledammene, men det var dro meg ut på gresset også. Ja. Sånn er det bare. Skadet ikke bilen, så er jeg good. Bare å være litt agg, som på noen kan igjen. Kan kjøre forbi det en gang til, ja. Ok. Forbi igjen. The leader has just done 135.6. P9. That lap was at 139.7. Stirlings. Han rygger rett ut i veien. Ja, du kom da forbi, eller? Ja, men han rygget så langt ut at jeg begynte å lukke om han skulle ta den vanlige racing-linjen også. Det var bare med en liten tåfis at jeg slapp forbi der. Bitte faen. Oi, oi da, en til. Å, nei, nei, å. Det var meg. Ja, ja. Og han bak det også sklei ut, så du... Bak er veien om den, siden. Jeg var litt stresset når du begynte å rulle ut i veien igjen. Ja, det stoppet jo ikke, selv om jeg holdt bremsen, nei. Liksom. Ja, det regner jeg med at du bremset. Det var bare sånn... Flotte regne. Elsker regn, altså. Så mye freebies. Altså, det ble jo freebies selv, altså. Ja, det er... Men, det er sånne store equalizer med regnene. Hvis du ser det folk som vanligvis er helt fremst ligger langt bak i. Regn er greit i visse mengder, men å kjøre de endurance-løpene, altså sånn 40-minutters-løp, og så regner det på hvert eneste et, det er sånn
da mister jeg motivasjonen og blir ja. Vi var spent på det når vi annonserte featuren at de kom til å gjøre det sånn at folk kan velge å ikke kjøre et løp fordi at det kommer til å regne. Ja. Men så det, statistikken var jo forholdsvis god på at folk liksom ikke dropper ut selv om det regner, så... Ja, det var at folk ikke tør å kjøre regn hvis de vet at det skjer, så... Så jeg litt mot at jeg får det forutsigbart, i hvert fall. Simpelt enn på grunn av psykologiske faktorer. Ja. Clear left. Good pass. Now keep pushing. Men når endurance-løpene er sånn 100% sjanse for regn og sånn, da kjenner jeg at da kjører jeg et race, og så er jeg ferdig med det. Da gidder jeg ikke mer. Nei, ikke sant? Så det blir jo garantert litt regn på spa antagelig, bare fordi det er spa. Ja. Men om det blir sånn heavy rain hele tiden, det er spørsmålet. Jeg liker den dynamiske endringen i grep og baneforhold og alt der, men ja. Ja, absolutt. Og det er jo det som gjør at det fungerer i racing. Oi, nå begynner grepet å komme seg, ja. Gjør du noen save en svær sledd? Men ja, jeg forbedret hjemme hele tiden nå. Slutt av regnet nå. Ja. Ok, Thomas. Keep it nice and smooth. Come on, let the race come to us. V12. Nå har du fått opp fra bakken nå. Ja, jeg kjører ut med... Jeg henter mer tid... Henter mer sekunder hver rundt om, tror jeg. Det var mange som, eller ikke mange da, men da, jeg lurte litt på om det der mønstret hvor banen tørker opp, om det er fastsatt, eller om det faktisk er dynamisk. Ja, det tror jeg er fastsatt. The gap in front is increased. It's now about 1.8. Jeg så noe... Var det kanskje Dan Suzuki som kjørte noe... tester på Daytona eller noe sånt, på hvordan det tørka opp. Skulle det være Matt Malone som gjorde det? Ja, det kan være. Han viste i hvert fall Matt Malone viste i hvert fall en sånn speed-up video av at han tørker opp igjen og synger det. Ja. Kanskje Dansesuke var med i det løpet, vet ikke. Men det så ikke ut som at det tørka opp nøyaktig der bilen kjørte på. Selv om du kunne... antatt gjennomsnitt, da, når det ikke var. Ja. Den eneste måten å faktisk søstre på er å kjøre et løp hvor alle med vilje kjører utenfor der det mønstret kommer til å dukke opp. Ja, det vil jo alltid være noen som holder seg i racing line, selv om wet line er noe annet. Ja. Yellow flag, keep your wits about you, mate. There's an incident in Great Mill Bend. We think it might be last. Det var 13 sek bak da, han tok ikke så mye skade fra den skjedden så, ja. Ja, men bare 13 sek på den mannen her, det er langt opp, ja. Ja, men jeg trodde det skulle være nærmere 20 når du hadde med så den skade du skreide på. Så sånn sett så slapp du bilen unna, og plutselig skjer det noe med meg også. Et langt løp. Fastest lap for Bjørklund, 1.35.1. New fastest lap for Mikkelsen, 1.35.0. The guy behind is really new in. The gap's now 2.1. Hmm.
Jævla, han driver å sette 35-10'er mens vi driver og sliter det. Du er jo på 37-3 da. Ja, da er jeg fornøyd med det, men det er fortsatt ikke 35. Nei, det er sant. Det er ikke sånn å sette rommet mindre enn perfekt, dette. Det kan ikke være mindre toksik enn det. Så fordelen med en så svak dratt som jeg er at jeg kan lett bare kontrollere og styre for om bilen sitter imot. Ja, fordi du kjører med G29 fortsatt? Ja. Jeg har gjort det i alle år. Samme rattet. Jeg har ikke byttet det ut denne siden. Alltid, da. Nei, men Logitech, jeg synes det er ufortjent dårlig rykte. Ja, altså, jeg var forholdsvis fornøyd med G29-rattet. Og når du putter det i en ordentlig rigg, så... så er det jo... Det er helt annet rett igjen. Det er jo... Altså, hvis sammenligningspunktet ditt er å skli rundt i den siden vi er i. Nå kan du komme. Er det du som er gulflagget? Jeg var gulflagget. Ja, men det er veldig mange som sammenligner en G920 klempet fast i bordet med en DD-ratt i skikkelig rigg, og så sier de at det suger. Ja, sant. Men altså, jeg skulle gjerne prøvd eller hatt DD-ratt, men jeg har ikke noe behov. Så jeg har ikke rigg eller plass til å ha en rigg heller, så... Riggen min er en sånn lazy challenge, så det er bare en klappstol. Ja. Og så kjører du VR, gjør du ikke? Ja, så... Den eneste måten jeg får med rigg på er å vinne et eller annet. For eksempel charity-løpet der skal du gi bort en sånn rigg. Skal du det? Ja, de gir bort en sånn tre-rigg som er sånn utgående tre-plater. Som du setter sammen. Nå bygger vi sett. Det skal være stabil rigg da, tror jeg. Da får du med alt ekstra styr på en ting til. Så jeg, hvis jeg hadde, la oss si at jeg hadde vinner den, så hadde jeg ikke hatt plass til å sette den opp allikevel, så jeg hadde vært sånn fukt. Vi har bare en liten hybel. Ja, gulflagget er ikke meg. Nei, det var bare han du dyttet ut av sengen, eller? Ja. Var det frekt å kjøre forbi den gulflagget? Han var så treig, gatt det. Men han hadde blåflagget, da, så... Nå har jeg 5 runder med fuel igjen, og det ser ikke ut som han kommer til å gi opp det regnet her, så da tror jeg bare tar full fuel. Så jeg tror ikke den straten min funket. Eller straten din, mener jeg, sorry. Jo, men pitvinduet er fortsatt litt åpent nå, så det... Jo. Men jeg tror ikke noen ender opp på tørre dekk, for å si det sånn. Nei. The gap in front is increasing. It's now 1.5 seconds. Oi, der seier han Ferrari rett ut, og... Skal den... Hvor skal du? Underberg. Enda en freebie. Nei.
nesten tørt når du dumper her nå. Ja, du kan pushe T1 ganske langt ut der, ja. Men det er dumpa der du er på vei nå, som er... Ja, det begynner å bli tørt i linje her også. Men ikke på curben nå, den er vanskelig fortsatt. Det var curben du ville ha, egentlig. Du blinker ganske heftig. Nei, det fikk jo egentlig Telenor til å fikse nett der, men blinker fortsatt. Ja, TC-en bare drepte all momentet jeg hadde ut av forrige siden. Ok, Thomas, du har halv din fuel left. Det er bra, han bruker at han gjør en feil senere, altså. For eksempel nå. Kåla det så jævlig, altså. Fy faen. Det var grunnen til at han gjorde en feil, at han skulle, at det kjørte forbi til å begynne med, så regnet jeg egentlig med at den var litt ustabil. Han som er bak med nå, derimot, han vet ikke helt med, altså. Nei, det ville vært litt skeptisk. Ja. Jeg vet at han foran meg er på en helt annen sånn strategi, sånn helt sånn syk... Særing, ass. Ja, eller meget intelligent, hvem vet. Mm. Det finner du ut av. Gap in front is increased to 1.8 seconds. I will show. Det er et eller annet som gjør den svingen der jævla glatt. Kanskje det var en del av planen. Ja. Ja, kanskje jeg egentlig bare fuel saver nå. Utløpet. Og fuel saver 5 minutter, men ja. For å klare å løpe? Ja. Ja. Jeg tror ikke setup er så veldig glad i å ha lite fuel. Vi bruker 2,3 per runde nå, sånn. Ja, nå ligger jeg på 2,4. Eller 2,32, ja, faktisk. Ja. Så fikk jeg bare putte. Lurt. P9.
Nei, jeg tenkte seg på siste plass. Nei, det er jo... Du lappet jo en fyr. Jeg står P15 her nå. Så å si at alle andre kan fuel save inn i mål, så har jeg fucka meg opp helt på den setten min. Du står P13 hos meg på pitwallen min. Ja, da får du være uenig. Men nå kan jeg gi full pup da, så alle som fuel save vil jo da tape til meg. Så det kan jo bli en sånn last to first challenge på 10 minutter. Kan du pushe T1 nesten til curben? Ja. Altså på vei ut av T1? Mhm. Nå er bilen foran meg pitta nå, så kommer ratten. Ja, bare slapp meg forbi. Tror jeg. Jeg driver å fighte med P14 mens jeg får blå flagg av P1, så det er jo kjempedeilig. Ok, så det er noe med PC-en som gjør at det er antenne som sklir rundt i den der nest siste svingen. Jævla merkelig. Det gjør et eller annet feil, sånn sikkert dobbelt input på gass og brems. Ja, min PC-kutter ut av siste... Faen, nå tappte jeg mye tid da. Ut av siste svingen, så PC-kutter den, og inn på GP-strekket, så kutter den. Ja. Det er bare å slutte å gi gass da. Dommest jeg har hørt. Man må bare gi mer. Du har hatt sånn, vet du hva, den knappen som er på automatbiler når du klemmer gassen hele tiden. Du kjenner etter. Så du overstyrer PC-en. Ja. Men burde du hatt sånne haptics på pedalene nå, vet du da? Hadde du vært helt råd. Akkurat som i virkeligheten, hvor vi kjenner på pedalen. Alt. Så det der simutstyret har gått helt over styr, altså. Ja.
Det er jeg ikke uenig i. Ikke fordi da, det ble nettopp annonsert et VR-headset til 40 000, så... Det er tøft, da. Ja. Det var ikke så veldig spesielt bra heller, det var liksom bare eksklusivt til lys. Dette hadde ikke noe fancy tracking, hadde ikke noe bra kontrollere, spesielt bra. Liksom. Det var liksom bare... Noe spesiell oppløsning. Ja. Det var bare dyr. Men det kan være god nok grunn for mange, det. Vi begynner å ta 100 000 for tegningene mine, så blir jeg styrtrykt med en gang. Ja. Folk kjøper det simpelthen fordi det dyrt. Kunstbransjen litt råtten på den måten der. Når du ser sånne kunstverk blir solgt for millioner og sånt, så er det ikke artisten som får det. Det er bare at det blir en sånn måte å hvitvaske penger på. Blue flag. Okay, Thomas. Run out of track limits. Derfor sånn bullshit-kunst selges for så mye. Det er først når det dabber uansett, så at den ja, ja. Faktisk er verdt det. Det var lurt å reide harddiskene mine da, når jeg dabber, fordi at jeg lager kanskje 100 skisser i måneden, så... Det ligger et par millioner og venter. Wannabe krypto. Ja. Så du var i pitte. Hvorfor det, må du tro? Nei, jeg snurret. Og så fikk jeg P1 opp i ræva, og da tenkte jeg at da kan jeg like greit ta en tur innom pitt og bare bli ferdig med det. Pitter vi nå? Og så er det en sånn der fyr foran meg som jeg tenkte jeg skulle slå. Så synd på han. Håper han ikke skvir ut av seg selv da, innen neste 10 svingene. Virker så godt han tar para på det. Men nå begynner det å bli tørt. Ja. Det er ikke sånn overhet i dekka, Torch. Eish, dette skal holde meg helt. Ting ser bra ut, sier crewchiefen. Synes ikke det? Jeg har droppet ned masse mer plasser enn det jeg hadde når jeg startet. New fastest lap for Bjørklund, 134.5. Du er P13? Jeg har ikke... Ja, hva var det du kvala som igjen? 5? 7? 7. Ja. Så jeg var nesten dobblet av tallet. Jeg vet du jo ikke om de har vært i pit... Nei, men siden du mente at du kunne klare å kjøre uten å pitte? Ja, da... Det tror jeg ikke noen klarer, faktisk. Tror du ikke det? Nei. Hvorfor mente du at du klarte det da? Eller at du kunne gjøre det? Nei, da hadde jeg ikke kjørt, for å si sånn. Da hadde jeg trillet. Men jeg fylte 10 liter. Så... Ja. Jeg fylte 30. Ja, det kan nok endre seg når de kommer i pit, ja, hvis de må gjøre det. De er ikke treige, så de må ha litt gass. Ja, de pitta det. Merkelig så relevant ting jeg har sagt har vært nå. Når jeg sier at folk skal spinne ut, så spinner de ut, og når folk skal pitte, så pitter de.
Du er rett og slett bare blitt synsk. Ja. Men kanskje universet bøyer seg for å tilpasse seg meg? Du heller det, altså. Men nå som de pitter så sent, så har de ikke... Så pitter de så kort at det rekker ikke å ta inn en runde på dem. Ja, om de ikke setter på sliks, da. Det har de ikke gjort. Ikke med zombie spray. Da får jeg ikke opp på pitvålen min hva slags dekk de har. Det er så mye spray bak det at jeg tviler på at noen av de var så modige at de prøvde på det. Du må bare bang on på linja hver gang for å ta det. Du vet, da er det risky. There's an incident in Druids. It looks like Peterson. The leader is pitting now. There's an incident in Panic Hill. It looks like it's lost. Bjorklund is now leading. I'm in the gap in front is now 6.0 seconds. Nice. Det er ikke det. Vil du uansett ikke ta sjansen på det selv om det var det? Nei, hadde jeg ligget sist? Så hadde jeg nok vurdert det, men... Du har hvilevis igjen til neste person bak meg, så det føles jo litt ut som jeg ligger sist. Så... Du tar igjen bilen foran meg i hvert fall. Men TC-en dreper jo momentet mitt ganske ofte fortsatt, så det kan ikke være så tørt. Og skru den ned til 20 da. TC på 5 nå, jeg startet på 8. Det var en bedre bil, da. Der kommer regnet. Nei, det regnet blir nok ikke å komme inn før løpet er ferdig. Vi kan nok klare å ta i hvert fall en plass før vi er ferdige, hvis det går sånn i tur. Ja, du tror du klarer å ta en to... Ja, hvis ikke kjører ut, så... Ja. Jeg har pace på den i hvert fall. Mulig han sparer. Fuel. Ja, han prøver. Han er raskere enn det, det vet jeg. Ikke det en annen skjer til Larsen, da. Det er Christian Larsen, da. Ja. Men da vet jeg ikke hvem det er. Bare det er Christian Larsen nummer 2. Ja. Det er ikke riktig person, det er ikke originalen engang. Det er min igjen.
That was a 137.4. Glatt i Druids, ja. Du har blitt litt for modig. Jeg har ikke noen store utsklinger, men det liksom nok til å fucke opp den momentet jeg hadde. Nå bare hang iRacing seg helt. Oi. Krasja det? Nei, bare hele... Det bare hang helt. Nå er det tilbake. Ja, ser du... Ja, det er for sent, se. Ingen skade på bilen eller noen ting, bare... Nei. 2 minutes to go, 2 minutes. Weird. Ja, du forsvant ikke fra... Nei, relative min i hvert fall, så du var nok fortsatt in-game i hvert fall. Det var ikke noen nettverkstapp. Nei, jeg tror det var... ja, skjermkortet som bare... bestemte seg for å ta en 5 minutter. Ja. 5 sekunders, for sånn, men ja. Gå ut og ta seg et trikk, så. En ting som er jævlig irriterende med VR iblant, i hvert fall med det systemet jeg bruker, er at jeg får sånn pop-up midt i blikket. Ja. Som varer i hvert fall 5 sekunder, når noen sender meg melding på Discord. Det er Christian Larsen av vann. Så er det kapitaliseret på det da, tror jeg. Ja da, andre gjør plass. Nå er det hvit flagg. Ja, save. One more lap to go. Han innså nok at jeg hadde pace på han, så bare slapp meg. Så det var mer gøy å fighte da. Ja, han Torbjørn Mæle. Jeg har outlappen sin nå. Ja. Så... han er en karakter han nå. En av førerne av all tid. Yes, da var jeg i mål. Kom til pass da. Jeg redde deg litt i land. Ja. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Incident, do it. I think it might be last 3:14. There we go, it's over. Bring it back round. Mæle. Ja. Mæle.